We are here on the map, and you're going down the street and to the left. Understand? See? Oh, okay, I'll show you. Yeah? You like it out? Nå surfer alle våre privatkunder for maks 29 kroner per døgn i hele EU og USA. Så enten du vil sjekke Facebook eller hjelpe noen med å finne veien, har du full kontroll på datakostnadene. Opplev forskjellen med Telenor.